hva gjør vi for noe? Når gradestokken går ned, etter hvert som gradestokken går ned, hva gjør vi for å holde varmen samme temperaturen inne i hus som vi hadde ellers når det der var 5-6 kuldegrader? Jo, vi må bare, for oss som fyrer med ved i alle fall, vi må bare gi på mer. Opp med trekken, forbruk mer. Forbruk mer, for det er så mye kaldere nå. Venner, om ikke du leste stort for 10-15 år siden, så trenger du i alle fall å lese mye mer i dag. Men så må jeg også legge til, det er jo ikke hjelp i oss å bare fyre og fyre hvis vinduene står oppe. Hvis det er stiv gjennomtrekk, så hjelper det, det er nesten dumt å bare fyre og fyre i vei. Du må lukke vinduene. Du må lukke til verden. Ja, til og med, du kan gjerne begynne som med å kjenne etter, er det noen plass til trekker rundt vinduene, så teip det. For der er det et veldig varmetap. Venner, der er mange steder i mange hjem i dag, det lekker. Ja, jeg holder på å si, vinduene står nesten åpen. Det er stiv gjennomtrekk. Er det rart de fryser? Er det rart de løper bare og sier, be for meg, be for meg. Du må be for meg, for jeg har det ikke noe godt. Venner, forstå meg rett. Jeg er ikke ute og tramper på noen som ber om forbønn. Men jeg tror i mange tilfeller, så les, treng inn i ordet, hold varmen med det der er. De første kristne holdt trolig fast ved apostlenes lære, brødsbrytelsen, bønnene og samfunnet. Trengte de det i den tida, så tror jeg vi trenger det like mye i dag, hvis det ikke er mer.